Det jeg husker, er hvor jeg sitter liksom på en restaurant etterpå alene på en sånn Angus Steakhouse og bare, hva skjedde nå? Hva skal jeg gjøre med livet mitt da? Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre med livet mitt, og alt var liksom jeg var veldig ung. Du kjenner han nok best som programleder for det vilt populære TV-programmet Skavlan. Men jeg lager denne episoden fordi mannen også tegner og har laget flere illustrasjoner for kjente forfattere og store aviser og magasiner. Du skal i denne episoden få bli kjent med Fredrik Skavlan. Min store drøm var jo ikke å bli programleder på TV. Det har aldri vært. Det var å bli tegner. Ikke kunstner, men tegner. Ja, og jeg vet ikke engang om jeg kaller det en kunstnerisk side, men jeg har i hvert fall et slags håndverk som jeg er veldig glad i.